Her vi skulle i dag med følgende mannskap fra start. Nummer 1, Håkon Gullberg. Nummer 3, Håvard Gjermstad. Nummer 5, Aron Olsen. Nummer 20, Tobias Ramstad. Nummer 24, Oskar Haram. Nummer 7, Viktor Evensen. Nummer 8, William Naper. Nummer 9, Christian Tanke Olsen. Nummer 14, Kwang Dao. Nummer 19, Andreas Selvik. Og til slutt, nummer 27, Mikkel Fotstad. Hjemmelaget HamKam stiller i dag med følgende 11 fra start. Nummer 1, Andreas Fagereng. Nummer 4, Patrick Sæbø. Nummer 5, Ådne Midtskogen. Nummer 10, Anders Jevne Hagen. Nummer 15, Fredrik Berg. Nummer 7, Bavi Mang. Nummer 11, Sigurd Øverby. Nummer 19, Sander Engstrand. Nummer 27, Lukas Sveen. Nummer 9, Henrik Torkelsen, og til slutt nummer 22, Jarmund Kvernstuen. Trenere for HamKam er Chris Tvidi, Leif Jostein Nordli og Stig Holmen. Dagens dommertrio består av hoveddommer Sherwin Enger fra Riddarhaug. Med seg på linjene har han Emil Ellingsen fra Storhamar og Endre Fremstad fra Løvenå. Med det vil vi ønske publikum en riktig god kamp og god fornøyelse. Reprise nå. Han fikk, altså, det er så, det er nok brudd. Han liksom, det er sånn når du ser sånn brudd på TV-en, han lander og så bare Hæ? Han klipper. Det er fordel. Takk. Kom opp. Nei, ikke kom opp. Trekk en feit opp på eget trening, var det? Den, man blir sånn ekkel i kroppen når man ser sånn. Ja. Å fy.
Det er ikke bare her. Det er de der liksom på A-match og sånt, så er det de der andre liksom. Ja. Øppe, nå skal Kristin vært her. Thank you.
Det er ikke noe oppsett!
Spillerbytte på Hamkam. Ut gikk spill nummer 10, Anders Jevne Hagen, og inn kom spill nummer 2, David Arsani. Det for øvrig også gjort et spillerbytte på Bærum for en tid tilbake. Da gikk spill nummer 24, Oskar Haram, ut, og inn kom spill nummer 31, Lasse Nordrup. Zoom inn nå, på... Der. Come back!
Ja, det er bra!